Hei, nå skal jeg vise deg hvordan du enkelt kan registrere ditt mobil, bredbånd, kontantabonnement. Dobbeltklikk på ikonene for å starte programmet. Aller først må vi legge inn PIN-koden du fikk sammen med SIM-kortet ditt. Når denne er godkjent, så vil du motta en SMS fra 1996. For å lese meldingen, klikker du på ikonet her nede og velger hvilke meldinger du vil lese fra innboksen. I verktøysfeltet her oppe finner du ikon for å sende, svare og videresende SMS. Du har også muligheten til å søke opp og slette meldinger. Bruk svarfunksjonen for å registrere deg. I tekstfeltet skriver du ditt fulle navn og personnummer. Nå kan du gå tilbake til startsiden, klikke på koble til og surfe i vei.